Ja, det har suttit på för ja. Ja. Då blir det värst. Om du kommer lite in i den sanden så ligger det där, det har jag inte något att säga. Det går bra. Så får du bara ringa mig när du har tippat där uppe, så hvis ikke jag ringer först då, om det ska vara något i retur eller ej liksom. Ja. Det blir det er ikke sikkert, men vi innimellom så blir det nå. Det ble jo hele går så. Det er jo på Almgren som kjører her i dag. Nei, det tar jo ikke så lange stønda. Det er litt dårlig å ta en stor maskin. Hæ? Det er 40,3. Hæ? Ja, det er jo så mye bedre å kjøre, vet du, enn den 25-tonneren jeg hadde. Det er jo bare en bola 30-tonner da, men det er allerede. Nå har jeg jo nesten 4 tonn i skuffen, liksom. Nei, men bare ring meg du, Håvard, når du kommer opp, og så tar vi det derifra. Den er gul. Nei. Ta du opp den der, ja det går bra det, men Jeg går finne en stropp til andre siden også, eller vil du ha meg til å se? Nei, nå ser jeg det går greit nå. Ja, da går jeg over. Ja.
Skal vi prøve å finne en try to find a 600 mm pipe down here. Gå siden dit jo. Bil på andre siden der, det på grunn av ledningene som oppe i lufta. Og da går det kjappere å laste bilen bare med å hive på andre skuffen og snurre rundt. Thank you.
Det jo ikke bra. Har du noen kvotehøyde på den der 600? Ja. Nå kunne jeg jo ha sett med maskinen hvor vi begynner å nærme meg nå, liksom. Nå har jeg cirka en meter igjen til jeg i bånd. Det var blir det på topp da hvis det 600. Jeg vet ikke om det betong eller PE eller hva faen det for meg. Det 700 jo innvendig, det ikke det? Det nesten en meter høyere. Jeg tror det 700 innvendig, jeg.
89. Ja, det en 10 cm under meg da. Som cirka. På toppen opp. Jeg tør ikke grave foran for mye, så er det for at det plutselig så kommer hele jævla dritten ut. Det surt. Da har vi plutselig 20 000 liter vatten der vi her. Nei. Det gjør på mandag etter jeg kjøpte. Der det noe. Der har jeg finnet plater. Da har jeg finnet 600. Eller 700, eller hva faen det for noe. Yes. Ja, da det jo ikke noe problem da. Nei. Nei, men den gull den da. Ja, likevel. Takk for etter. Jep, hei. Jeg ser om du får pirka litt i pukken på baksiden av plata da. Bare finne toppen liksom. Ja, jeg må få, du får ta stegene. Jeg skal ta avvekt. Vent litt da, skal jeg lage litt. Så ser man får ut nå. Kan man finne toppen betongen her? Helvete sledninger på det var. Nei, baksida. Ikke grav så jævlig mye opp i skråningen, for jeg vil bare rase! Hæ? Det er treplate? Den ligger sikkert oppå... Bare ta så rensk... Bare rensk det som er nå, ikke noe mer innover. Det betong det! Da skal vi ikke noe lenger innover! Nei, det er sikkert støpt noe over enden på røret! Ja, du kan like godt bare gå opp igjen, for nå får ikke vi gjort noe mer nede der nå forløpig! Thank you.
kosa seg. Nå har vi fått gjort noen tiltak etter hvert. Nede I grøftet.
Thank you.